Ok, alle sammen, velkommen til del 2 av installasjonen av Java, altså Java Runtime Environment, versjon 7, teknisk sett 1.7, men vi ser Java 7, i Ubuntu 12.04. Så i forrige episode så prøvde jeg å være så tøff og hardcore og kompilere Java fra kildekode, og jeg feilet totalt. Jeg fikk ikke til å komme meg inn på nettbanken. Dessuten så nekta Java-sjekken hvis link jeg kom med i beskrivelsen av forrige video, første del, som sa at jeg ikke hadde Java aktivert, enn at Java var aktivert, som er spesifisert på slutten av videosnutten, altså første del. Uansett, jeg har snust rundt på nettet, som alle Linux-aspiranter må gjøre, og jeg har funnet fram en fin artikkel på, skal vi se, det var Liberian Geek, ja, jeg har funnet en artikkel her, som er mest sannsynlig bra, for det er masse ulike folk, blant annet han slemmingen fra Sampo firkant, som liker det. Liberian Geek, altså. Ja, whatever. Jeg ønsker en artikkel på hvordan man faktisk kan gjøre det, og jeg har tydeligvis gjort det feil. Han har inkludert, altså, under kommandoen her, sudo app-get mellomrom purge mellomrom OpenJDK stjerne. Hva betyr det? Hva betyr det, folkens? Jo, det betyr blant annet at vi skal avinstallere noe som heter OpenJDK totalt. Jeg skal vise dere veldig kjapt her. Skal vi se, hvis vi går inn på programvaresenteret, hvis det vil laste seg inn da, sånn fort nok. Vi går inn på programvaresenteret, så skal jeg vise nok det, hva vi snakker om, hva vi skal avinstallere. Det er OpenJDK. Ja, der har vi den. Så dette programmet er altså installert på vårt system, og det er muligens hele programmet som Firefox benytter, og som vi prøver å få, og som da blir kontaktet når Java-sjekken kjører, altså når Java-skripter som sjekker om du har Java installert kjører, da sjekker den der og avviser det på en eller annen måte, og så er det noe annet som gjør at den kommer i veien, for at det er den som blir kalt i stedet for Java, den Java-versjonen som vi har installert. Så ja, grunnen til det er jo at den er, som titlen antyder, åpen kildekode. Og det liker ikke Sparebank 1, nettbanken deres også. Den liker ikke det. De fleste Java-avhengige spill på nettet likevel, ja, de fleste Java-avhengige spill på nettet likevel heller ikke OpenJDK, så det skal vi ikke bare fjerne, men utslette. Så vi ser, her har vi, ja, her er den. Skal åpne en ny fane her, og vi limer inn kommandoen sånn helt tilfeldig, sudo apt-purge, og vi skal selvfølgelig poppe inn passordet, for dette er skumle saker. Vi kan vi fjerner 22 MB, frigjør, mener jeg. Dette er noe vi gjør som rot. Bang. Ok, fremtidig Vegard, husk på at du skal klippe bort denne fjerningsdritten som kommer nå, ok? Hvis du, Vegard, i fremtiden ser det her, da skal du fjerne det her, ok? Greit, da vil jeg ta det. Ok, vi er ferdig nå, tror jeg. Fjerner alt det her JRE-lib. Skal vi sjekke artikkelen. Ok, folkens, nå har jeg endelig jeg fikk et kraftig problem jeg også, for tredje gang. Men det er slik at grunnen til at Java-testeren ikke ville godkjenne Java, var at pluginen som vi har lagt inn manuelt. Stå på spør for å aktivere. Hvis den står på alltid aktiver, da gikk det bra. Nå skal vi teste. Så jeg kan jo lukke den først. Nå vil vi da se om vi får det til. Do you want to run this application? Ja, vi kjører. Og den sier at vi har nyeste versjon av Java, eller the recommended Java installed, altså den nyeste versjonen av Java. Og foreløpig sikreste. Yep. Nei, funker ikke. Hei sann, problemer? Ja. Rødnes da. Hva er det for noe? Linux. Linux også?